Come on and talk to me. I will try my utmost to be honest with you. Try to be honest with you every single one. Come on and talk to me. I will try my utmost to be with me. Try. Come on and talk to me. I will try my utmost to be honest with you. Try to be honest. Vi har med en debutant i Nordpol-trøya, Jonny Vianebo. Og Jonny, par kamper du har spilt nå. Hvordan synes du det har gått for din egen del? Jo, det sånn på det jævne. Defensiv trygghet, det viktig. Han stiger en kar med maskin. Du, som sagt, første gangen i Nordpol-trøya, hva hvordan føles det å komme inn i blant det her prestisjefulle og fantastiske futsalgrupper? Jo, det veldig bra. Det var litt jeg trodde først vi skulle være på svart lag, og så skulle vi være på kvitt, og så lurte jeg på i dag om vi skulle være på svart igjen. Men nå har jeg funnet min plass på det kvitt laget, og det føles godt. Du, Jonny, jeg er litt usikker på om du har skåret noen mål, men hvor mange kan vi forvente at du bidrar med i løpet av en turnering som det her? Nei, jeg tror ikke vi skal forvente så mange. Ett, to. Nå er jeg oppe i ett, så vi må prøve å doble. Og så tror jeg vi må ta straffe. Hvis jeg får lov. Det synes jeg er veldig realistisk og god målsetting fra Jonny. Takk skal du ha, Jonny.